Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny serie her på kanalen min. Jeg fikk, av en av dere serier, så fikk jeg Spore I Steam. Jeg ble så glad for det, og jeg vil veldig gjerne teste det ut. Så tusen takk til Bambi Vendetti. Du helt amazeballs. Tusen hjertelig takk. Igjen. Men jeg vet at dere vil se noe litt annet enn bare The Sims innimellom. Jeg vet at dere veldig glad når jeg legger ut vlogger. Men I løpet av desember så ble det kanskje litt vel mye vlogger, så derfor så vil jeg da prøve på litt andre spill. Jeg håper at dere tar det her godt imot. Når jeg har lagt ut andre spill, så har responsen vært litt sånn så som så. Men det veldig lenge siden jeg spilte noe som helst nå. Jeg tror siste jeg spilte var det der bæsjespillet. Jeg husker ikke helt når det var, men det var I høst en gang. Åh, herregud, det innmari høyt det her. Nå har jeg på sånn 8 I volum, og likevel så det kjempehøyt av en eller annen grunn. Men vi går inn I et nytt spill, og så starter vi fra begynnelsen. Av en eller annen grunn så får jeg ikke logge meg inn I Spore. Jeg fikk bare beskjed om at det feilet. Det feilet ikke på grunn av brukernavn eller passord som var feil. Det var noe på grunn av at tjenesten var offline eller et eller annet sånt noe. Så jeg har prøvd det her en gang før, så det mulig hvis jeg da får logge meg på at jeg da finner igjen den gamle serveren min. Men akkurat nå så da starter vi en ny space. En ny save her nå. Men hva det vi vil bli? Planteetere spiser bare planter, og kjøttetere spiser bare kjøtt. Herregud, jeg et rovdyr. Herregud, det tar lett. Seriøst, jeg kommer til å En gang, så når jeg spilte det siste gang, så tok jeg på med eller vanskelig, fordi jeg hadde litt vel tro på meg selv. Jeg klarte ingenting! Så... Derfor så droppet jeg da spillet det videre. Hva skal det hette? Baboon? Baboon! Baboon! Det Big Bang som skjer nå, eller? Oh, yes, it was! Jeg kan jo tenke hvordan det må ha vært og levd på den tiden der, liksom. Ser jeg plutselig bare en sånn gigantisk stein som bare på vei mot deg, og du kan ikke gjøre noen ting. Åh, guri! Det meg! Velkommen til vanndammen! Gjennom hele Spore har valgene du gjør innvirkning på fremtiden. Som selger er målet ditt å spise, vokse og utvikle deg! Vekst måles med fremtidsmålen under! Det fremtidsmålen min, altså. Etter hvert som du spiser vil du få DNA-poeng. Disse kan du kan bruke disse poengene på deler til å utvikle cellen din. Etter hvert som du utvikler deg, blir både du og verden du beveger deg I større. Ok, du kjøttetere. Du kjøttetere, og da skal vi da jakte på andre ting. Åh, hvordan styrer jeg det her? Kan jeg styre det med bast? Får jeg gjort det? Det kanskje lettere å styre med musa? Jei! Ytet! Åh, der skal jeg så spise! Let me eat you! Kom igjen, jeg skal bare spise deg! Herregud, da slapp av! Yes! Jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg setter en nitrykke på mus her. Men jeg ser liksom for meg at det riktig, da. Det store ting her! Du finner nye deler I andre steder med et jordbiter. Hver del. Herregud, hva skjedde nå? Jeg vet ikke hva som sto der nå. Jeg skal svømme over det merket for å ta med meg.
Okay. I have no idea what's going on! Påkall en partner for å gå til selskapene. Du kan endre modus i alle skaperne ved å klikke på knappen over, altså den der. Er det den du mener? Før du går tilbake til vanndommen, kan du stoppe innom malmodus og freshe deg med en ny look. Vil være rosa. Ok, jeg skjønner ingenting her da. Spotter! Åh, det ser ut som noen meslinger. Jeg vil ha den! Jeg vet ikke helt hva arten min heter enda, så jeg skal ikke begynne å gi den et navn enda. Ok, jeg må gi den et navn. Havet er baboon! Nei. Mal, Orneser, Svia. Hva er det her for noe? Er det navnet mitt, liksom? Jeg trodde det var baboon. Kjellyper. Bitter. Hva er det her for noe? Hva er det jeg driver med? Altså... Lea var jo fint da. Vi tar det. Jeg trodde sånn seriøst at jeg het baboon, men det gjorde jeg tydeligvis ikke. Ok, I'm pink and sparkly. Let's get rumble. Let me eat you, let me eat you, let me eat you. Får jeg spist deg? Ha! Åh, jeg er så flink i det her. Åh, nå ble jeg større. Shit, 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 shit. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Ikke spis meg, ikke spis meg. Åh, herregud, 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 herregud. Kan jeg spise deg? Så mye større enn han der. Hvorfor er du rødt da, liksom? Er det liksom farlig å svømme inn i, eller? Vi tar deg på 3 sekunder. Åh, herregud! Åh, Jesus Christ! Åh, den der var svær. Jeg må opp for å ta den der. Åh, ikke ta meg. Ikke ta meg. Kanskje det er dumt av meg å drive og stikke av når man driver og påkaller en myt! Du, seriøst? Prøver du å stjerne maten min? Hæ? I'm bigger! Jeg kan ikke ta dere grønne tingene, for jeg er kjøtteter! Åh, deg skal ta. Kom igjen da. Åh, jeg må så ta deg. Hva skjer med den der maten min? Hose som kommer herfra. Der vet du! Der er du! Ok, så
Så vi har fått gift! Åh, det må vi ha. Vi må spytte gift. Ok, vi har ikke råd til så veldig mye. Vi har bare 18 sånne penger. Men vi kan ta noe sånn her. For et lyd. Ja, da har vi bare 3, så vi har ikke råd til så veldig mye mer akkurat nå. Åh, ingen skal kødde med meg nå. Kan jeg spise deg? Nei, jeg kan vel ikke det på grunn av at det er maten min. Så i tilfelle jeg trenger å utvikle meg videre, så trenger jeg sikkert den. Da blir jeg større. Åh, herregud, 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 herregud. Det hadde egentlig vært kult om jeg klarte å spise den der, da. Jeg tar den bakfra eller noe sånt nå. Åh, herregud, den er dødsvær, da. Så på meg prøver jeg meg til gurkehøysa. Åh, herregud, ikke snu deg sånn at du tar meg. Det er 2 av dem her! Ok, jeg tror ikke jeg klarer å gjøre noe som helst skade på den der. Jeg tror den er alt for svært meg. Den kommer etter meg! Hola! Herregud! Jeg hadde glemt hvor morsom den delen her er! Så når du får sånne svære greier etter deg, sånn som den der! Åh, herregud, den her kommer til å drepe meg. Kan jeg gi elektrisk støt til andre? Det er litt kult. Ok, ikke. Kødder du med meg, eller? Hæ? Vet ikke om du tuller meg, du? Der er maten min. Den kan jeg ikke ta. Åh, den skal jeg ikke gå på. Gud, du var svær. Hva var det slags skyld? Herregud. Jeg må spare opp mer for å få den der elektrisk støt-greia. Men hvis jeg tar vekk de her, kan jeg liksom... Hvis jeg har den bak der. Sweet. I'm gonna do it! Det skal bli den største badassen de... Nei, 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 nei. De her noen gang har sett. Bare ikke ta meg! Jeg er egentlig litt feig. Hør litt. Jeg skal liksom ta alle sammen. Men ikke de som er større enn meg, da. Men jeg prøvde meg på en stor en, så jeg skal ha for det, altså. Det synes jeg. Det er sånn når de ser rundt, så jeg kan prøve å få... Ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg! Åh, herregud, han skadet meg egentlig mye. Battle to the death! Who's gonna win? No! Åh, takk Gud, jeg kjøper å gå helt fra starten av. Det hadde vært sykt kjedelig. Bare måtte gå helt tilbake igjen. Ok,
så jeg skal ikke tulle med folk som har pigger. Åh, sånn som han er! Og så støt ham, herregud! Åh, takk. Han spiste meg, så jeg ble dyttet fremover. Okay, nå! Dude, du er død! Det er jeg snart også, så det er egentlig greit. Hæ? Kødder du med meg? Så tar jeg meg på damen din, så tar jeg deg. Hvordan får jeg... Får jeg skytt fart på noen måte? No! Sjekk hva jeg snakket med! På vei mot meg, så han bare, no! Run! Han bare snur seg rundt og bare, nei! Dude! I'm bigger! Åh, herregud. Åh, han dør. Burde jeg egentlig ta han der? For jeg tror han døde på en måte. Det er faktisk veldig vanskelig å dreve å manøvrere meg rundt omkring i vannet her. Du har ikke sjans mot meg uansett! Men hvorfor får jeg ikke tatt den? Der da! Jeg skjønner egentlig ikke helt. Der kan jeg påkalle en mate. Jeg tror hun er borte her. Dude! Ikke lek med de store gutta hvis du ikke kan levere. Nå må jeg få tatt de her, så får jeg litt... Hva skjedde? Åh, jeg fikk hjerne! Kult! Gratulerer, du er på vei til å bli en sansende art! Når det gjelder å svømme i gjørme, er du soleklare eneren i dammen! Nå, når du er klar til å strekke beina uten store verden, klikker du på evolusjonsknappen. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg gjør det da, men... Ok, så jeg har ikke fått så veldig mye mer her egentlig. Hva er det her? Ok. I don't know. I don't know. Jeg har kjøtt etter, så da trenger vi egentlig en kjeve, men det har vi allerede. Pig kan vi kanskje... Ta inn en pig der. Den har vi. Elektrisk. Det hadde egentlig vært litt kulere, da. Å herregud, vi har en sånn støtbombe. Og det er så ekkelt noen ganger når jeg er på jobb. Fordi da driver jeg med klær og sånn, ikke sant? Så jeg blir ofte veldig statisk. Og i dag, herregud, jeg fikk den karamellen! Det var så sjukt vondt. Altså, det sa pang, og jeg sa gnist, liksom. Jeg skulle trykke på alarm, altså sånn kodeting, når jeg skal på lagret. Åh, jeg tror ikke jeg har lyst til å tulle med det her. Aaaaaaah! Få deg bein! Få deg bein! Get legs! Denne tidslinjen viser en historie over handlingen du har gjort som celle. Du har etablert et trekk som gir unike egenskaper for fremtidige generasjoner. Hvilken sti har du valgt? Jeg blir bare mer og mer bad. Jeg er definitivt en kjøttetter. Yes. Kom meg opp på overflaten, endelig!
Ok, så nå skal vi få bein. Ok, this is weird. Ok, hva skjer her nå? Ok, seriøst, hva skjer her nå? Ja. Sånn. Og så... Ok, det her er bare merkelig. Man må se hva for. Litt mer greier ut der! Åh, det var vondt kamera. Ja, vi har en sånn. You are weird, dude! Men vet du hva, jeg tror kanskje at jeg tar den fasen vi er på vei inn nå litt senere. Og så håper jeg at dette er noe du vil se mer av senere. Jeg har i hvert fall hatt det veldig morsomt. Men da vil jeg uansett så takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra! Ok, jeg vil bare se på det her. Kommer så babyer! Åh!